til Tøyndafond. Som vi bor fra, så her har vi denne selja fra boende der. Det er såleis at vi vil ha vi bor fra at Annika Olsen atre parter av Tingbøtse Kja. Hva kallt oss nå? Vi har haft denne, jeg vil si at han blir drikva tilgang. Her i Vithava, som man sier, funnet stev i atter. Det har vært ganske veldig ting som har vært mennig av, men det som vi nå er samt om, det er at nå vil jeg vi fram etter. Og det samarbeidet har haft, her var Borg og kom til hendet dagen, som jeg vil si at vi til Føkaflotjen er ikke vil jeg feie nå. Det arbeid vi begynner nå på er at menna Føkaflotjen til atter at være største flokk i følge. Det vet vi på tid, til grunntogskjønner er gøyere. Det som arbeidet som vi er i gang med nå, er at nå tror man skjører flottjen. Vi så med grunntogskjønner så vant det, men det er vi en derfor der er stemningskron og byggnei for flottjen. Og i tog arbeidet kommer Annika Olsen at her var en togjende leiklod, og det er nok særlig vi et litt i et solstreme. Vi har en folkeflokk som fyrir alt fölkja, og til þegar vil ég virka fyrir. Við meta að útgjæjarinn hefur brúk fyrir höfustafnum, höfustafnum hefur brúk fyrir útgjæjarinnum, og til þegar við skulum byggja saman. Við hafa haldið tórja frábúið þegar, tjögnum allar þær samröfuð af haft, fundið stefin, hvussu koma við fram á, og som sagt, svo verður Annika Olsen að færum að tjóðjandi lækru í hessum arbeinum að nútum að styrra flottjum. Yeah.